Beste med å jobbe i butikk, for min del, så er det jo å treffe kunder. Jeg treffer masse mennesker hver dag. Jeg var jo uttalt med her i avisen om at butikken ble startet på 30-tallet. For en tid tilbake, og da kom det jo en gammel dame som arresterte meg på det og sa at det hadde faktisk vært å handle på slutten av 20-tallet. Ja. Det startet i 25. Det har vært tre kjøpmenn siden den tiden, og den første som startet opp her, han heter Sverre, han startet i 25. Så kom Willy Jonsen inn, som hadde jobbet en årrekke i butikken. I 54 begynte jeg da som Ernstgrut. Og så overtok jeg butikken i 65. Jeg synes det var flott å jobbe her på den tiden. Det var gammelt og tungvint selvfølgelig, men det var som det var på den tiden. Det var kjøttet i løsvekt, og du fikk hele fisken som du måtte skjære på kaffen, malte vi. Kiwi-butikken her ble etablert i 2013. Eller den omprofilerte fra Spar til Kiwi i 2013. Resultatet er jo helt fantastisk. Nei, vi fokuserer på grønt selvfølgelig, og så har vi best i gata. Prisene ikke minst, at vi har lave priser, og at vi setter kunden i fokus. Det er jo kundeservice selvfølgelig. Og at vi bryr oss om kunden. Det er mange kunder som vi har som er flere ganger om dagen innom her. Og det er sikkert mye bare på grunn av det sosiale. Men vi treffer enda veldig mange gamle kunder fra 60, 70, 80-tallet. Som enda går her og handler. Og barna deres går. Så har du gjort noe rett i tiden. Ja.